You have to speak English. Dette blir jo ingen... Nei, dette blir for dumt. Det blir alt for langt. Det er ikke det. Synesvis. Det var jo helt teit til å gjøre sammen. Ja, faen. Nei, det er teit av oss. Den skal ut. Ok, ta den der. Ta den der. Bare ikke.